Jeg har gjort litt forandring her nå, og det jeg har gjort er å legge en liten prikk midt inn i viskelæret her, sånn at det blir laget et mønster der slangen går. Da går du på viskelæret, så trykker du på drakter, og så ser du at jeg tegner en oransje liten firkant i midten. Men vi kan jo forandre den la oss inn til fiolett, sånn. Så vil jeg se at når jeg starter opp slangen, så lager vi den fiolette firkantet etter seg. Og det kan jo være greit å ha, i hvert fall i begynnelsen når man spiller det der spillet. Så ser man det litt bedre og kan styre etter. Så må vi stoppe der. Vi skal nå legge til noen lyder for hva som skjer når slangen spiser eplen. Og lydene i spillet i Scratch her, de er koblet til den figuren du har valgt. Så hvis du har valgt Snake, så vil de lydene du velger være koblet til akkurat med Snake. Så jeg trykker på lyder der, og så bruker vi bare lyden plopp, som høres sånn her ut. Den skal spilles av hver gang appen blir spist. Så går til skript der, og så skal nede her hvor det står berører eplet, så skal vi legge inn den lyden. Og da trykker du på lyd der, og så trykker du spill lyden. Vi ser hva som skjer nå når vi starter. Og så prøver å spise det. Der hørte du lyden. Kanskje du finner lyd som er bedre. Men den må ikke være veldig lang, fordi da kan det forstyrre spillet. Men du hører når lyden plopper hver gang. Der hørte du at du fikk 10 poeng fordi den fikk en dobbelt plopp. Sånn var det. Skal vi også legge inn en lyd for hva som skjer hvis slangen dør. Og slangen dør jo hvis vi kommer ut av denne løkka, det vil si hvis vi er borte i kanten eller berører fargen grønn. Det som da skjer, det er det som vil dukke opp her nede. Så da kan vi jo først legge til en lyd, og det kan du kan trykke der. Velg lyd fra biblioteket. Så tror jeg vi har en her som heter Screech eller noe sånt, hvis jeg ikke husker. Ikke den. Skratt nede her, så har vi en som heter Screech. Jeg tror det er på dyrelyd da. Ja, skal vi se. Ikke den. Nei, den er nok på elektronisk. Så brukte jeg en som heter Screech. Den der, altså. Nå er du død. Så du kan velge de lydene. Hvis du dobbeltklikker her, så vil den lyden bli tatt inn i spillet, og kan brukes i den figuren du står og peker på. Dobbeltklikk på den, sånn, så får du inn Screech-lyd. Den skal da legges inn nederst her, spille av lyden Screech. Og da er jo spillet slutt. La oss prøve. Da tar vi først et eple, og så går vi bare rett bort i veggen. Ja. Jeg klarte ikke det engang. Ja, ja. Altså, der stopper spillet med en liten Screech. Vi ser om det virker hvis han går inn i seg selv. Ja, det gjør det. Jeg trykker bakover der, ser du at hodet peker inn i kroppen, og da dør du også. Poenget lik null. Så den var jo epic, kan man si. Hvis du høyreklikker her inne i denne offline-versjonen, så kan du rydde opp i skriptet, så kan du stable ting sånn at det er litt lettere å lese seg ned igjen. Der har vi de tre, men hvor ble det av? Oi, den er borti her, så ja, nå er det pil høyre. Den neste drakten har jeg ikke brukt, så den skal jeg bare ta vekk. Du kan flytte den dit, så du ser at de står for seg selv. Du prøver å rydde opp her.
Nå er det litt pynting igjen. Jeg bruker å gjøre det sånn at spillet starter ikke ved at du trykker på flagget, men ved at du trykker på mellomrom. Sånn, så jeg tar da bare bort den derifra, så hiver jeg den ut, så trykker jeg på hendelse når mellomrom trykkes, sånn. Og det samme for den viske, altså ikke når flagg klikkes, men når mellomrom trykkes. Og samme bak. Dette der, slett. Og så legger vi den der, sånn. Så selv om jeg trykker på mellomrom, så skjer det jo ingenting. Men det jeg skal gjøre når man trykker på flagget, det er at da skal jeg vise en melding som forklarer litt om spillet.